Påtatt, spredt opp, velkomst. Hyggelig at dere sikker innom, folkens. Det tydelig at noen på regi har et veldig sterkt ønske om et spesifikt at spesifikke oppgaver skal løses. Jeg har ikke lyst på noen av dem, så jeg spinner. Hvilke har du ikke? Hæ? Men hvilke er det? Det er bare to forskjellige. De som er på er Pickle Bunny og Støkkesjøks. Da har vi disse. Det er syre greier, ass. Hvor mange tror du at du klarer, Jonas? Er du glad i pickles? Jeg hater. Jeg klarer i hvert fall. Du hater det? Disse har vi hatt i skapet for veldig lenge. Dødshjulskapet, det er deilig å bruke det. Ok, kjør på, Jonas. Skal jeg åpne dem for deg? Første utfordring. Første utfordring. Det er så svært. Du må helle ut vannet, da. Drikk litt av det. Ta en slurk. Æsj! Jeg får det på leppene av merket. Hvis jeg kan komme med en prediction, så tipper jeg at hvis du klarer å ta deg sammen, så tror jeg du klarer fem. Har du noe du vil si til dine kjære før du begynner? Så nå skal jeg putte en og en sånn inn i munnen og si kjøp i bønnet, se hvor mange vi klarer. Jeg kan jo coache deg. Ja. Det er så ekkelt! Det er ikke normalt å reagere sånn. Bunny. Er det ekkelt? Mm. Nå tar du den på den andre siden. Jeg endrer jettegummen. Jeg tror du klarer fire. Skjønner du, Bunny? Æsj. Du tar de små, du. Så den der, da. Kan okay, du ta den løse der, da. Du kan jo være litt taktisk. Ja, det her er ekkelt for meg. Nå er du på tre. Kjønnelig. Æsj! Nå sikla du på skoene dine. Jeg har vondt i kinnene mine. Ok, hvor mange er du nå? Fire? Nummer fem. Bare rett inn i midten, det. Der, åpent. Oppi leppa! Kom igjen, Jonas, du klarer det. Du klarer det, du får det der inn. Pass på så du ikke piercer leppa di. Pickle piercing, det var dølt, ass. Ikke stram leppene dine med latter, da går det ikke. Jeg må klare saks. Det var ikke ditt eller noe. Ok, jeg skal være helt seriøst. Det er fint. Pickle Bunny! Å, den var svær! Jeg hater pickles. Hvordan smakte det? Det smakte pickles. Jeg er svært fornøyd med første runde. Jeg tror du koser deg, din lille luring. Jeg håper å se deg snart. Au! Au! Au!